The Beatles. We got a Beatles number for you. Slipper vi loppmarken neste år nå? Neste år blir det en uke til å se i København. Det er bra. Det var greit å finne ut av det. Helt sikkert. Jeg slipper ikke ut av det. Hva da? Har du flyttet? Ja.